Hei, hjertelig velkommen til Dansim, men i dag er det bare en liten infovideo, og som dere vet, så er det da mandag, så da skulle det egentlig komme ut Survivor Games, men vi har ikke tid til å lage Survivor Games, og så er det ikke så mange som dere har lyst på Survivor Games, så derfor skal vi ikke filme det. Men jeg håper at dere synes den kanalen her er bra, og at dere håper dere likte setup-videoen som kom her i går. Og ja, så også har vi fått nytt kamera, sånn at så det er den jeg filmer nå. Så jeg filmer kamera nå. Jeg synes det er ganske bra kvalitet på det kamera der, og ganske bra lyd, så som dere kanskje hører nå da. Jeg tenkte bare å si det at vi får ikke svart på kommentarene med den Daniel Simen-brukeren, så eller, ja. Men vi kan gjøre det med denne DASI norske FIFA. Så det er den kanalen vi kommer til å svare på kommentarene med nå fremover. Så, ja. Jeg har nesten akkurat stått opp, så da kan jeg se litt trøtt ut. Så, sorry for det, men jeg rakk ikke å filme den noen andre tider. Så, ja. Det var i hvert fall den ene tingen jeg skulle si. Og det med den serveren, det er at vi gir egentlig ikke rank til noen. De som eventuelt vil ha rank, da er det bare å søke på en nettside som vi skal få fikse etter hvert. Fordi vi orker ikke alle masinga om den serveren hele tiden på hver eneste video. Det er litt mye, så please ikke mas om det. Vi gir ikke til folk som maser hele tiden, så da er det egentlig vitsen bort med å mase, for det får jo ikke noe da. Så ikke mas, folkens. Det må dere ikke gjøre. Det er veldig irriterende for oss, og det er ikke så veldig gøy. Så mas er ikke veldig lurt, folkens. Så ikke mas på alle andre YouTuber også. Så ja, det der pølsefingre-greiene, det der er unødvendig. Så det er ikke noe vits å skrive sånne ting. Det er dårlig gjort. Men, ja, det er egentlig bare teit. Jeg skjønner ikke vitsen med å gjøre det. Vi vil bare si det. Vi bruker innmari lang tid på de videoene våre nå. Så da setter vi stor pris på om dere i hvert fall viser respekt for hvor lang tid vi bruker og sånne ting. Dere gjør nok det fra før, så tusen takk, folkens, for nå da snart 1200 abonnenter. Det er egentlig helt sykt. Så håper vi får snart 1200. Vi er nå på 1193 abonnenter, så ja, i hvert fall når jeg lager denne videoen her. Så, men ja, håper dere likte denne lille info-videoen her. Så ja, gjerne del videoen med vennene, gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på denne siden, så kan du gjerne gjøre den og bli en del av den som så. Ha det!